Fabien, og det blir temperatur utpå der. Han blåste ikke på noe, da. Dette der er jo særdeles... Stopp den ballen! Dommeren har meldt avbud til resten av kampen. Og blåse over hele greiene, det vil ikke han være med på. Veldig litt innenfor det. Reglementert oppførsel fra Justisdepartementet. Vi bærer her! Offside! Gjør det! Yes! Det er så viktig! Så deilig! Deilig, Bergen! Nå kommer målet, og det kommer her. Hey, hvem i alle dager var dette her da? Hva sier Simon? Hooray! Yes! Det er bra, Kåla. Det var jævlig bra, Kåla. Det gjør det, da. Du har det på film også, da. Ja, da. Det er helt nydelig. Og fra opp! 46 og halv. Etter et halvt på overtid. Yes!